Ok. Og så er jeg ikke klokka, jeg. Nei, jeg ser det, jeg. Ja. Da prøver vi. Da går. Fem, fire, tre, to, en, start 100. 6 høyre, ekstra lang, dyper 4 minus, 80. Fire venstre pluss, 40. Fem høyre over krøn, i fem venstre, 120. Krøn, 100. Fire venstre pluss, til 6 høyre, 100. Kort, fire venstre pluss, til sen, fire høyre, nyper smalt. Nyper smalt, til fire venstre pluss, halvlang, åpner og nyper. Åpner og nyper, 40. Tre høyre pluss, smalt, står her, 30, og krøn, 50. Og kort, fem venstre, 60. Seks høyre, 300. Fire venstre pluss til krøn 40, og fem høyre minus 50, og varning krøn omgående sen 3 venstre. Omgående sen 3 venstre. Opp 80. Og kort fire høyre over krøn, rekkverk ytter 60. Fire høyre minus, nyper over krøn. Herlig, det går. 60, fire venstre lang, nyper noe, 40. Nyper noe. Fem høyre over krøn, 120. Fem høyre minus, 60. Og fire venstre pluss, 300. Fire venstre pluss, 300. Fem høyre. Fem høyre, 200. Så er det fire venstre pluss forbi låve. Fire venstre pluss forbi låve. 80, 6 høyre, 400. Seks høyre, 100. Ja. Så line, 500, smal. Nei, fem høyre, smal. 60, fem venstre, 150. Fem venstre, 150. Og varning, kort, 6 venstre. Varning, 40 og 1 venstre. Nede der, 1 venstre. Herlig. 60. Sen 3 venstre pluss over krøn. 60. Og 2 høyre pluss. Nyper. Kings 150. Ja, nyper. Kings 150. 4 høyre pluss. 60. 5 høyre minus. Hold inn over hopp. 30. Og 2 venstre pluss. To venstre. Nyper, 4. 50. Sen, 3 høyre over krøn. Sen, 3 høyre over krøn. Her, 150. Så er det 4 høyre minus, 80. Kort, 5 venstre, 120. 5 venstre, 120 her. 4 venstre minus, line, 150. Så er det 3 høyre, 120. Så er det 3 venstre minus til hopp, 120. 120. Så kort, 4 høyre, varning, stein inn. 30 og 5 venstre minus 180. 5 venstre nyper til 3 høyre, 50. 5 nyper, og til 3 høyre. 150. Så er det krøn forbi elghorn. 400. 5 høyre, 250. Nå
Han må jo se dette, eller? Der, ja. Fire venstre pluss. 450 mål. Fire venstre pluss. 450 mål. Så er det 350. Stopp. Det var TK-en nærme. Ja, det var det.